Hei alle sammen! Dette enda en del av selskapet Autodocs videoinstruksjon om hvordan skifte bildeler. Begynn med dine egne bilreparasjoner. Verktøyene du trenger for å bytte. Ikke gå glipp av våre nye interessante videoer. Bare husk å klikke på abonner-knappen og bjelle-ikonet. Vi legger ut nye videoer hver uke.
For mer informasjon, sjekk beskrivelsen under videoen. Se beskrivelsen nedenfor for lenker til nettbutikken vår, hvor du kan kjøpe reservedelene.
Ble du interessert I produktet? Du finner alle linker I beskrivelsen. Vergeet niet in te schrijven.
Tack för att du så på. Hvis du likte videon, skriv till oss I kommentarfältet. Följ oss på sociala medier. Vi är på Instagram, Facebook och Twitter. Alla länkarna är I beskrivningen.